Hjertelig velkommen tilbake til en ny video på kanalen, dere. I dag så skal jeg lage noe som heter så mye som Coca-Cola-brød. Dette er da en oppskrift jeg fant på YouTube, så jeg linker originaloppskriften ned i informasjonsfeltet. Jeg måtte jo selvfølgelig bare prøve den oppskriften når jeg så den. Hvis dere liker at jeg tester ut forskjellige ting, lager matvideoer eller lignende, så ta gjerne og lik denne videoen. Ta gjerne og abonner på kanalen hvis du er ny, og følg for deg også, da det betyr veldig mye. Så la oss bare sette i gang. Til denne oppskriften så trenger du riktig nok hvetemel, sukker, salt. Du trenger selvfølgelig hovedingrediensen vår, og det er Coca-Cola. Du kan sikkert velge uten sukker også, men jeg bare tok med sukker siden det står i oppskriften. Gjær og olje. Vi starter da riktig nok med 450 gram hvetemel. Du kan sikkert bruke kjøkkenmaskinen også. Jeg tar uten kjøkkenmaskinen i dag. Vi skal så ha 1 teskje med sukker oppi. Og så skal vi ha 1 teskje med salt. Sånn. Bare rører jeg det litt rundt, så ikke gjæren kommer i kontakt med saltet. Vi skal ha 7 gram gjær. Tørr gjær, riktig nok. Det er litt vanskelig med den her, for den popper plutselig opp til 10 gram, men det har vel ikke så veldig mye å si. Den nuller seg ut, så vi sier det holder. Så skal vi blande det godt sammen. Nå skal vi ha 250 gram cola. Der. Da er det bare å røre deg godt sammen. Da har vi både cola, hvetemel, sukker, salt og gjær. Det er i grunnen viktig at colaen er varm. Jeg vet ikke om jeg nevnte det i starten av videoen, men dere må ha varm cola. Eller liksom romtemperert, da, om ikke annet. Det tok litt liten bolle, kanskje, men... Så er det bare kna og kna og kna og kna. Til du får alt sammen til en god og solid deig. Etter å ha egentlig knadd den her ganske lenge. Jeg knadd den i bollene, og kanskje lettere å gjøre det på benken, men det går det ikke. Nå skal den heve. Men det vi skal gjøre først, er å bare legge den på si på benken. Og så skal vi ha bittelitt olje. Og det var kanskje litt mye olje. Så skal vi smøre det rundt i den bollen. Han i oppskriften tar en ny bolle, men jeg tenker at det spiller jo ingen rolle. Så legger vi den oppi. Klisser litt rundt. Sånn. Så skal den her legges et varmt sted, står det faktisk. Vi tar et sånn lunt sted. Vi tar vasken, fyller litt lunket vann i en time. Så den skal heve en time nå. Ok, dere, da har deien cola brød vårt stått en time. Sånn ser det ut nå. Den har jo blitt ganske stor kontra hva den var. Og nå skal vi rulle den ut. Det som er med den deien her nå, er at den skal deles i 6 store biter. Altså like store biter etter det. Det lukter nesten litt sånn bare kaneldeig. Jeg skal i hvert fall kna den ganske greit rundt her nå. Altså, hvis man ønsker å være nøye her nå, så kan man bruke vekta og veie opp så man har helt like tunge biter. Ellers kan man bare ta sjans på at det går greit. Bare rett over sånn. Da tror jeg det er en cirka like skjær på hver side. Og så bare prøver vi på en måte å finne ut hvor. Så cirka her, kanskje. Der er en bit. Der er en bit. Der. Da har vi 6 biter. Så er det bare å rulle dem sammen. Da kan vi starte med den ene. Og da skal vi bruke en skjevle, der vi bare skjevler ut. Den skal bli litt sånn avlagd. Nå som vi har rullet den ut sånn flat, den ene siden, så skal du på en måte rulle den sammen igjen. Du skal få den som en sånn lang, sånn lita slange, holdt jeg på å si. Sånn. Og så, når du har rullet den ut sånn, så skal du klemme den lille streken som du ser der, som er liksom over deigen. Den skal du klemme sammen igjen. Når du har klemt sammen de her, så skal du rulle dem ut enda mer. Da legger vi den her. Og så skal vi gjøre akkurat det samme som vi har gjort med den på alle de andre deigene vi har her. Sånn ser det ut nå. De er jo nesten like store. Jeg er litt imponert over det, utenom den der da, den var litt liten. Men det får bare være. Nå skal de her ligge og heve seg i 20 minutter til under et forkle. Nå har det gått 20 minutter til, så nå skal vi brette to og to sammen her. Så du bretter dem liksom bare øverste kantene her. Og så, når du har brettet de sammen, så skal du brette de sammen igjen. Hele pakka. Og da har vi på en måte to som jobber sammen her, da. De to er et par, de to er et par, og de to er et par. Du tar de to her, og så skal du liksom på en måte dytte den ene helt siden der. Så skal den som er helt ytterst imellom de to andre parra som ligger her fra før her, liksom. Så skal den mellom der, da. Og så skal du gjøre det samme på en måte tilbake, da. Så du legger den der, og den på den andre siden her. Så skal den da over der igjen, og den skal i midten.
Da skal den tilbake. Den skal dit, og den skal helt på andre siden. Den skal dit. Sånn. Nei, nå har vi gjort noe feil. Sånn. Det, vet du hva, nå har vi dette helt ut av flettinga, men jeg skjønner ikke hvorfor vi skal flette det brød, for kan det ikke bare være et vanlig brød? Men nå synes jeg det var vanskelig. Til dere som har flettet eller barndommen og sånt, dere klarer det sikkert mye bedre, men det her går fint. På slutten, nei, på kanten her, så bare klemmer jeg de sammen. Brød ble litt dratt. Det skal egentlig ikke være så langt. Nå synes jeg det så faktisk ganske fint ut. Jeg regner med at folk synes det så greit ut. Sånn. Rører vi det sammen. Nå får jeg brukt de der som jeg bestilte feil i den Amazon-hallen, hvis noen av dere har sett den her. Og så bare smører vi utover her. Jeg har hørt at egg hjelper til å dempe heveprosessen, så man egentlig så burde man ikke bruke egg før man steker brød, men heller etter steking av brød. Jeg vet ikke om det stemmer, men det sies at man da heller burde smøre egget på med en gang man har ferdig stekt brød, for da har brød fått heve seg enda mer i ovnen. Eller andre bakevarer og sånt da. Men stemmer det, jeg vet ikke. Da slenger vi den i ovnen på 190 grader i 30 minutter, så kommer jeg tilbake om 30 minutter. Jeg tok på ekstra bakepapir, for det begynte å bli veldig godt stekt. Gud av meg! Så fint det ble! Jeg synes det er fint, ja. Nå er det jo ekstremt varmt, så nå får vi bare ta oss og kjøle den ned litt, og så kommer vi tilbake når vi skal smake på det. Da har vi kommet til det jeg er mest spent på. Hvordan smaker brødet? Er det rått? Hvordan er det? Er det så squishy? Det er jo ganske greit squishy, altså. Det er kanskje litt squishy. Det er fortsatt litt varmt, så jeg er litt sånn skeptisk til å kutte det, men min tålmodighet sier at vi skal gjøre det nå, for nå har jeg ventet på det en god stund. Vi kutter på hjørnet her som er størst, vi. Men kniven her var ikke den skarpeste i skuffen, for å si det slik. Oi, se her da. Det lukter faktisk bare vanlig brød. Det er ikke noe sånn at det lukter noe sukker eller noe sånne ting i det hele tatt. Det minner meg om sånn typisk bare vanlig grovbrød. Jeg tror vi bare smaker på det slik uten noe form for pålegg på, så får vi mest mulig smak av brødet. Jeg kan definitivt på en måte smake at det er søtere enn vanlig. Det er litt sånn bolle-vibes rundt hele brødet. Bare at det er ikke like søtt som en typisk bolle. Men det gir meg mer vibe til bolle enn brød. Det er ikke noe vond smak, og absolutt ikke noe spist, bare at det er søtt da. Men det tar veldig lang tid å lage. Hvertfall når du skal liksom heve, flette det, og jeg brukte jo sånn oppriktig nesten 20 minutter på å flette brød, fordi jeg skjønte hvordan jeg flettet det. Så skal jeg lage brød, kommer jeg ikke til å lage det brød her. Men det var grei smak. Bare litt søtt. Ternekast 4. Ok, folkens. Tusen hjertelig takk for at du så på dagens video. Jeg håper dere likte videoen. Kom gjerne med forslag til andre videoer i kommentarfeltet, og så snakkes vi snart igjen. Ha det godt.